Så jeg ruller litt opp her. Alle spørsmål fylles ut i samme skjema, så du skriver først spørsmålet, så velger du om du skal bruke bilder eller ikke. Hvis du skal bruke bilder, sånn, så kan du bruke bilder på forskjellige måter. Den vanligste er jo bare laste opp et bilde som er en slags illustrasjon til spørsmålet. Men vi kan lage den enkleste typen spørsmål, sant og usant. Siden vi nå jobber her inne på norsk, da, så kan vi ikke bruke true-false-koden som er tilgjengelig for de som bruker engelsk. Querschelize er ikke oversatt til veldig mange språk, ikke mye internasjonalisering inni her. Så hvis du skal lage et sant usant spørsmål, så vil jeg anbefale at du skriver sant eller usant først. Sant eller usant. Se om jeg husker noe fra det kapitlet. Jorda er cirka 3 milliarder år gammel. Og det er jo ikke riktig, for vi regner med at jorda er fra 4,5 til 4,7 milliarder år gammel, så det riktige svaret her er jo usant. Så det første du skriver er det riktige svaret, og det er usant. Og så i de boksene her så kan du skrive de tingene som ikke er riktig. Så hvis det er noe som ikke er riktig her, så blir det jo sant. Sant er ikke riktig. Her nede kan du forklare hvorfor noe er riktig og galt her. Og når elevene prøver å ta spørsmålet og får feil, så vil den teksten som du skriver her dukke opp etter at de har prøvd seg på spørsmålet. Så her skriver de, nei, er usant. Jorda er cirka 4,5 milliarder år. Du kan også trykke på subtopic her, skrive inn et søkeord som du kan bruke til å legge de spørsmålene i grupper. Så kan du bestemme hvor lang tid skal elevene ha på svaret på det spørsmålet. For det er klokka som går på hvert spørsmål. Du kan ha opp til 120 sekunder, altså 2 minutter tenketid. Her spørsmålet er jo ikke så langt, lett å lese, så 20 sekunder tror jeg er nok. Hvis du nå trykker på Use Images, så kan du laste opp et bilde for eksempel av jorda. Der, eller bare trykk på Add Image by URL. Og da, hvis du bruker Google til å søke etter bilder, så kan du jo søke etter et bilde og legge inn bare bildeadressen her, eller du kan ta et bilde fra harddisken din og så laste det opp dit. Så vi kan se, jeg bytter nå til Google, og så søker jeg på jorda. Og så ser vi på bilder. Så vil jeg anbefale deg å trykke på verktøy, og så størrelse og middel, sånn at du får middel store bilder. Hvis du vil bare ha bilder som du har lov til å bruke, uansett, så kan du trykke på bruksrettigheter. Merket for gjenbruk. Da får du jo færre bilder da, men akkurat her så er det jo greit. Så hvis du da klikker på bildet sånn som Google bildesøk fungerer nå, så får du opp selve bildet. Det tar kanskje en stund før bildet lastes ordentlig opp. Så høyreklikker på bildet, så trykker du på kopier bildeadressen som står her nede. Så når du har kopiert bildeadressen, så bytter du tilbake til Querschelize, og så trykker du på Add Image by URL. Og så bare lim du den inn her, og så trykker du på Add. Nice. Ok. Og da ser du bildet der. Noen gang virker det ikke. Og da kan du trykke på slett bildet, og så bare bytte til et annet bilde.
Så da første spørsmål ferdig. Og vi kan, for at du skal se hvordan det der fungerer, så kan du trykke på Preview Quiz. Så sånn her vil quizen se ut med bare et spørsmål. Welcome to Quizalize. Klikk on the button to start the activity. Og det skjønner elever. Selv om ting foregår på engelsk her, så det går stort sett greit for dem å gå igjennom den testen, selv om grensesnittet på engelsk. Du trykker på start. Så ser du at i en sånn nettleser som på datamaskinen, så vil ikke det her tilpasse seg til skjermen ordentlig. Så du må rulle opp og ned for å... Så ser du at betenkningstida går ut her. Sant eller usant, jorda ca. 3 milliarder år gammel, og da vet vi at det usant, så hvis jeg trykker der, your answer is correct, og så kommer det opp en melodi her. Akkurat denne gangen gjorde ikke det. Og når tida er gått ut, så får du fortsatt 10 poeng for svaret. Du da trykker på next, så kommer du til en oppsummering, og elevene vil ikke se akkurat det du ser her, de vil faktisk kunne gå gjennom testen sin og forskjellige annet. Så vi går tilbake til testen, og så lager vi et til spørsmål. Og vi lager da en type spørsmål som også er veldig vanlig. Det er sånn at du kan velge en av flere. Jeg måtte gå litt i tenkeboksen der, men det er jo et spørsmål som er ganske greit. Hva heter det innerste laget i jordkloden? Jordkloden er jo delt inn i flere lag, hvis du kan si del det opp. Så vi har da jordskorpa, og så har vi mantelen og kjernen. Så vi skriver kjernen her. Skriver jordskorpa som en av de som er feil. Du kan jo skrive ting som ikke har noe med det her, og skrive mantelen. Til slutt. Vi søker etter jorda innvendig. Letteste er å søke på engelsk. Altså hvis du søker på ørt, så vil vi kanskje være så heldig. La oss ta inside. Inside the earth, sant, så får du opp de forskjellige lagene. Der et greit bilde. Klikk på bildet. Vent. Last den ned. Høyreklikk. Kopier bildeadressen. Også tilbake til testen. Add image by URL. Du kan jo ikke være sikker på at de bildene alltid blir liggende der. Så hvis du skal være helt sikker på at bildene og alt dette virker, så bør du jo laste opp selv. Men nå ser du at det ble en bilde som ikke vises, så et eller annet gikk feil, så vi må finne et annet bilde som virker. Så vi tar den fra Wikimedia, så kanskje bedre. Bjør bildeadressen, og så beslett der, ja, og så sånn, gimme, og nice, den virker, så er bildet. Her trenger vi kanskje ikke å skrive hva som er riktig. Det her bør de vel egentlig vite. Så har vi tatt de to enkleste spørsmålstypene. Sant, usant og flervalgsoppgave.